Sommeren 2023 skal det arrangeres en fotballkamp mellom YouTube Norge og TikTok Norge, og jeg har nylig fått vite at mitt navn er på lista til ønskede spillere. Og det er veldig kult å høre, så hvis du ønsker å se meg i denne kampen mellom YouTube Norge og TikTok Norge, kommenter i kommentarfeltet. Og hvilken posisjon? Kanskje høyre benk, venstre benk, saftblander? Neida, men det hadde vært veldig gøy å få kunne spilt i en sånn type kamp. Inntektene går til mental helse ungdom, som er en veldig viktig sak. Det er ikke bestemt helt enda hvor kampen skal spilles. Men bare noen dager etter jeg filmet denne videoen, fikk jeg vite hvor kampen skal spilles. Og den skal spilles på Skagerrak Arena i Skien, som er hjemmebanen til Odd i Eliteserien. Og jeg har vært der faktisk på Skagerrak Arena. Veldig fin stadion, plass til litt over 11.000, og det er også kunstgress, og det er det beste jeg vet. Kunstgress er best. Og lagene er ikke helt fullt bekreftet, men jeg håper virkelig å få kunne spille i denne kampen. Jeg har alltid drømt om å spille kamp, egentlig, sånn på en stor bane med masse tilskuere. Det hadde vært utrolig gøy hvis jeg fikk muligheten til det. Det er altså Kent, også kjent som Triksepappa, som står bak dette her, og jeg har snakket med han nå nylig, og det kommer til å bli sendt live både på TikTok, men også kanskje på YouTube. Jeg skal arrangere en fotballkamp mellom TikTokere og YouTubere her i Norge. En skikkelig showkamp på et ekte stadion med fullsatte tribuner, ekte dommere og profesjonelle trenere. Men for at dette skal bli så bra som overhovedet mulig, trenger vi også ha med oss de beste TikTokerne og YouTuberne her i Norge. Så det her blir helt, helt, helt konge. Det blir det. Og det kan minne om Sidemen Charity Match, bare at nå er det i Norge med norske YouTubere, norske TikTokere. Jeg håper å spille, og hvis jeg ikke skal spille, så kommer jeg til å se på fra tribunen, så jeg kommer til å være der. Men hvis dere vil se at jeg skal spille, så trenger jeg deres støtte. Da må dere kommentere ja i kommentarfeltet nå. Bare kommenter ja, ja, ja og ja. Gjør det. Og så på forhånd så sier jeg tusen, tusen, tusen takk. Yes. Så hvis jeg får være med å spille, så kommer det selvfølgelig en video her på kanalen. Det kommer også til å komme en video hvor jeg forbereder meg til denne kampen med sånn trening og teknikk. Fordi det er mye teknisk som jeg ikke kan, som jeg kanskje bør kunne til en sånn type kamp. Jeg har spilt mye med venner, og jeg har bra overblikk og kan senter og skyte og alt sånt. Men når det er større bane og tilskuere, så kommer jeg kanskje til å kjenne på sånn tilskuerpress. Men jeg kjenner flere fotballspillere, så jeg kan spørre om tips. Men hvis du også har noen tips, så gjerne kommenter i kommentarfeltet. For jeg trenger all den hjelpen jeg kan få. Og jeg trenger hjelp av dere. Det gjør jeg. Men jeg vil også takke de som allerede har stemt på meg. Tusen takk. Takk til Leander, Joachim og William, som var de første til å sende meg melding og spørre om jeg ble med på denne kampen. Og jeg var først veldig usikker. Tenkte at ok, jeg får vente og se. Og så så jeg at det var flere på TikTok som tagget meg i innlegget på Triksepappa sin video. Og så spurte jeg da Kent, og mitt navn var på lista til ønskede spillere. Og da tenkte jeg, jeg blir med. Yes! Så hvis dere vil se noen drømmemål eller drømmebom, stem på meg. Gjør det. Men her er noen av spillerne som er bekreftet til denne kampen. Triksepappa har kjørt i gang en fotballkamp for veldedighet. TikTokere mot YouTubere, og jeg er så sykt klar til å være med. Jeg er mega klar for å bidra på benken. Det er noen som må være der også, så jeg tenker at om det er TikTok eller YouTube spiller en rolle, jeg kan hoppe mellom, være litt innbytter her, være litt innbytter der, når det er for lite innbyttere på hvert av lagene, så jeg er klar, hit me up. Dere vet at det ikke blir en kamp hvis ikke jeg kommer og tar luka på folk. Jeg skal ta luka på han Haaland-fyren, han som ligner på Haaland i hvert fall. Jeg skal ta luka på noen andre. Han muskelbunten. Jeg skal ta Maradona på han, bror. Ikke tenk. Dere må se denne kampen her da. Hæ? Vi ses. Jeg kan ikke spille fotball, bror. Jeg kan ikke spille fotball. Halla, Even Chamel her, og jeg har klart å banke noen mål på fotballkampen mellom TikTok og YouTube. Og jeg skal selvfølgelig være med. Jeg regner med at jeg blir kaptein i denne kampen her. Neida. Så det blir veldig spennende. Mange gode medspillere og motspillere. Jeg har ikke navnet på alle sammen, men Randulle er med, og F-Vold er med. Å få spille med Randulle, det kommer til å bli så kult.
Jeg har sett på Randulle nå i mange, mange år på YouTube, og ja, det kommer til å bli en ære å få spille med han. Og det også med en proff dommer. Hei alle sammen, og godt nyttår. Svein Erik Edvardsen heter jeg. Bare været og føre bak meg her blir litt bedre, så ruller fotballen i gang igjen. Og i løpet av sesongen skal også YouTube-Norge spille mot TikTok-Norge. Det et fantastisk initiativ, hvor inntektene går til mental helse for ungdom, og jeg gleder meg til å være en del av dette arrangementet. Jeg kommer til å stille i fullt utstyr, og med spray og alt som og vi skal ha en skikkelig ramme rundt den fantastiske fotballkampen. Jeg gleder meg, og vi ses, og legg dere hardtrening akkurat som jeg gjør, så ses vi når TikTok-Norge skal spille mot YouTube-Norge. Jeg tar med linjedommer også, full pakke, dette blir bra. Så det kan bli veldig kult. Ja, det blir kult. Jeg skal prøve å unngå å få gult eller rødt kort, men hvis noen ydmyker meg med en tunnel eller noe sånt, så kanskje jeg takler, jeg vet ikke, men i hvert fall unngå å få kort, for det ikke noe gøy. Eller ja, jeg vet ikke, jeg har ikke spilt sånne kamper, så jeg har ikke fått kort før. Men hvis det skjer, så tar jeg bare tilbake med samme mynt. Tunnel, selvfølgelig. Men da det bare å si takk for at du så på. Husk å like, kommenter og abonner. Kommenter i kommentarfeltet hvis du vil se meg spille i denne kampen. Og så det bare å sjekke ut mine forrige videoer, og så ses vi i neste video.